Vurur. Hva skal vi fuck off av filteren? Business is booming. Ja, booming og booming, du sier det liksom. Det går som planlagt, hvertfall. Streets are safe. Er det ikke så safe? Dere driver jo og passer igjennom hele tiden, liksom. Jeg tok en liten snarvei. Ja, det var ikke liten da. Der er jeg gjennom bakhåren min, liksom. Setter ikke pris på det, altså. Ja, men vi skal kjøpe hus der, så det går bra. Ok. Jep. Du tenker det er smart, liksom? Ja, ja. Investere litt, eh. Ja, skjønner du, altså. Jep. Du har enda til god å si unnskyld til Mustafa, da. Kjekke. Hva sa du? Det skjer ikke, så. Det skjer ikke? Nå. No. Du tenker du bare kan pulle ned i streeten og ta med noen gutta helt uten videre, liksom? Hvis dere tror dere kan stjele en bil for meg og kalle meg dum, så sjekker det heller. Ok, helt ærlig da. Ok, ja. Vi har ikke lyst til å blande deg inn, liksom. Du, han er min kar, nå roer vi ned. Ikke noe skyet på jobb. Han skal bli med oss. Han blir med oss. Hvorfor skal han bli med dere? Fordi jeg sa det, altså. Det er at hvis dere gjør det, så får dere trøbbel med meg senere, ikke sant? Da får det heller være. Du kan ta en valg. Du kan la være eller ikke la være. Du kan velge å blande deg inn, eller du kan gi faen, liksom. Men han skal bli med oss nå, hvertfall. Vi må stikke av, Silali. Kjør da, kjør da. Nei. Helt ærlig, ta det med ro. Helt ærlig, ikke noe skylding nå. Helt ærlig, chill. Ta det med ro. Ståle? Chill. Ståle, ta det litt. Kompisen din blør ut, ok? Da foreslår du at du gir den til meg pronto. Ta det litt med ro. Trøk unna, Morten. Kan, trøk unna. Vi kan legge ned den der. Trøk unna. Tenker at alle legger ned pistolen, ass. Kan legge det ned. Vi kan legge ned hvis du legger ned, liksom. Vi kan legge ned kan alle sammen, og så kan vi snakke om liksom? Det. Du liker å snakke om det, men jeg har jo tatt Ståle. Ståle, det du ikke forstår er at han skutt Mustafa her om dagen, helt uprovosert. Ok? Så der er en retaliation. Jeg er ikke her for å ta de sin side. Jeg er ikke uten grunn, liksom. Jeg prøver å stoppe at det blir et blodbad. Ja, hvis det er eneste måten vi stopper at det blir et blodvalg på, at de legger fra seg inn. De kan sette seg i bilen og stikke tilbake der de kommer fra, så holder de seg til sitt. Det at han har fucka med dem, det får jeg ta med han. Ja, jeg tviler på at det er noe problem å gi han tilbake. Det er greit, liksom. Men jeg tenker at han kan legge igjen den pistolen til Mustafa som en gave for at han skjøter han. Nå har jo dere skutt han da, så jeg tenker at det kan være... Det var fordi han pullet gunner på meg etter jeg pullet gunner på han, altså. Jeg hadde ikke tenkt å skyte han engang. Skulle bare ta en prat med han. Men du kan jo senke hagla di fra meg i hvert fall. Det er ingen her... Hva sier du, Ståle? Det er ingen her som peker på deg. Det er ingen her som peker på deg, Ståle. Bare chill, liksom. Bare legg inn i da. Helt ærlig. Jeg har lagt han fra meg, liksom. Jeg har vært skutt, da, og så... Men hva sier du til bakken? Hva faen er det han gjør, liksom? Han bare tok han, ja, ok. Midt i forhandlingen, det er greit. Det har jeg litt tøft gjort, da, liksom. Men altså, det er jo ingen grunn til å blåse det her opp til noe større enn det det allerede er. Ja, men nå har dere skutt han, og da er noe der... Ganske ferdig snakket, ikke det? Det vil jeg jo... Jeg ville jo sagt at det er ganske fedt, det er ganske... Hva er det du holder på med nå, liksom? Nå? Tar dere dem ned, og så capper vi. Så er vi ferdige med det. Har ikke sett hva det er. Det er opp til deg, ass, Mustafa. Det er du som har blitt skutt, liksom.
Får du en ammo til dere hagla i, så går vi kanskje i veien, og så er vi happy, right? Ok, jeg vil ikke se han i streeten min igjen, ok? Vi er ferdig nå. Strek satt over, ok? Jeg er jo alltid good, da. Ja, vi er ikke ute etter å skape problemer, men vi er nødt til å sende en message når noen tror at de eier gata vår også, da. Ja, det er greit, da. Hvis vi er good, så er vi good. Ja, vi kan sette strek, altså. Nice. Right, chattis. Det er ikke noe vits, vi har fiksa det. The fuck var han gjorde liksom, bare nappa han. Bare sitte her, jeg vil høre, ass. Ja. Og deg, det er Jordan. Ja. Jeg har lyst til å prate med deg en og en, ass. Kan du fikse det? Ingen andre. Ingen radio, ingen backup. Bare en og en, ingen våpen eller noe, liksom. Right. Hvor har du lyst til å møtes, da? Ikke noe oss, det er deg. Ja, meg og deg. Ja, jeg kan sende deg en lokasjon, altså. Mhm. Jeg er på sykehuset akkurat, men jeg kan komme etterpå. Jeg skjønner, altså. Håper han overlever, liksom. Ja, han hadde vest på seg, men han fikk en trykk i kneet sitt. Ok, altså. Det er symbolsk. Heit. Ja. Heit, jeg sender deg en lokasjon, ok? Pass med en lokasjon hvis du kommer. Heit, ingen funny business, hey. Da. Sure. Ok, jeg skal bare møte han, ok? Ok. Kan slippe dere av en plass hvis dere vil, liksom. Bare søk meg, liksom. Det er ingenting på meg, ass. Ok. Jeg stoler på deg, ass. Det var en opphetet situasjon. Jeg vil bare beklage først og fremst om at det skjedde på jobben din, ass. Det var ikke tiltenkt, egentlig. Det er litt det som trygger meg, for jeg er ikke så fan av at sånt foregår på jobb. Nei, helt enig. Det er disrespekt, liksom. Men han har gått hand i hand med deg hele dag uansett, så det var litt sånn vanskelig å finne en spot, da. Ok. Og da begynte han å tøffe seg, og jeg fikk nok rett og slett, ass. Klarte ikke å holde fingeren av avtrekkeren mer, ass. Ja, jeg skjønner. Det som er greia, jeg vet ikke hvor god kops dere er egentlig, men han har liksom vært og provosert i gata, og fremprovosert en action fra oss, da. Den har han fått nå, liksom. Helt plutselig en dag, han bare gjorde sånn som du gjorde i dag, bare kjørte opp i bakhåren min, helt uten grunn, bare fordi jeg kjørte inn der, liksom. Kommer han bort til oss og spør hvem vi er, og vi bare, ja, vi har bodd der i livet, hva mener du? Jeg har fått oppvokst her på Grønland, liksom. Han bare, ok, jeg har aldri sett det ras, dette er min sted, liksom. Og vi bare... Hva chatter du om? Vi er født oppvokst her, liksom. Bare fordi vi ikke har vært ute i gata, betyr ikke at det ikke er vårt sted, altså. Så han bare, dere er nyinnflyttet jævler, liksom, sier han til oss. Null respekt, liksom. Og så kjører han vekk, kommer tilbake med en ny støgg gris enn masken. Jeg begynner å traske i bakhånd til Mustafa, begynner å traske i bakhånd til Jamal, liksom. Og så bare plutselig bestemmer Mustafa seg for å ta bilen hans, da. Det skal jeg innrømme, det var skakt av Mustafa og idiotisk gjort av han, liksom. Så han fortjente en reaksjon, men han fortjente ikke å bli skutt, liksom. Det som skjer da, at han kommer tilbake og han leifen på den, han tar og puller opp gunner på han, liksom. Og som jeg ser det, det er akkurat det samme som å gjøre det på jobben til noen. Det er rett i gata, rett foran husen min, liksom. Ja. Politiet der hver halvtime, hver time når vi er aktive der ute, liksom. De kunne kommet og sett det når som helst, egentlig. Og det er en provokasjon på min område, altså. Og sånn kan vi ikke ha det. Og som sagt, jeg er beklagelig at det skjedde på jobben din. Det var absolutt ikke meningen, egentlig. Men. Nei, det var noe sånn, det. Jeg vet ikke om... Nei, det var bare du som har fyrt skudd, ikke? Jo, ass. Tror du det, i hvert fall? Ja.
så lenge det ikke blir noe etterfølgende problemer oppå der, så tror jeg, oh gud. Ja, vi har sendt en melding nå. Vi håper den har mottatt. Ok. Og jeg beklager til deg, for det var en art jeg ikke skulle ønske at var med på det da. Det var han som skulle stå ansvarlig for handlingen, og han i grisenmasken liksom. Skjønner. Nå, jeg fortalte i hvert fall at jeg leverte fra meg noe til dere for å vise litt goodwill. Ja, vi setter pris på det altså. Så skal jeg prøve å holde kontroll på andre når han er litt sånn spontan av seg. Ja, det er greit det liksom. Men man kan ikke være spontan og provosere på seg en hel haug med folk da. Vi er 17 stykker liksom, så hvis han vil ha krig med oss, han kan få det. Men neste gang får ikke beholde noe for å si det sånn da. Ja, jeg skjønner. Og han kan gjerne kalle oss nyinnflyttet faner hvis han vil, men det betyr ikke at vi ikke er utstyrt liksom. Ja, jeg skjønner det. Det fikk han se nå. Nei, jeg synes at det er greit at det kommer nye grupperinger. Ja, det er... Det bare skal være the old times. Det er sant, ass. Jeg er klar for litt change, ass. Vi har bodd i streeten hele livet, men vi har egentlig bare brukt tiden på å være inne og game og lol og RuneScape og sånt, liksom. Men det er på tide å få ut gutta i gatene og gjøre en innsats for samfunnet, nå. Så vi har bare tenkt å bygge opp Grønland blokk for blokk, liksom. Kanskje starte en bedrift. Liksom få inn litt cashflow til gjengen da. Ja, jeg skjønner. Eller til familien liksom. Mm. Vi er ikke ute etter å tråkke på noen tær eller få noen etter oss egentlig. Men samtidig vi er nødt til å si ifra når noen tråkker på tærna våre da. Ja. Litt sånn at dere ikke liker det at folk vanker i området deres. Det blir litt vanskelig fra mye siden i hvert fall. Ok. Akkurat i gata deres blir jeg holdt meg unna. Men i nærområdet så... har jeg en garasje jeg oppbevarer meg i. Ok. Men mer utover det så skal ikke jeg plage dere på noe sånt og vis. Right, nei, men da ser vi oss good. Ja, good ass. Kan jeg kjekke på det. Skal jeg videreformidle til mine gutter at vi lett skal rønne være. Heit, det høres ut som en god idé, altså. Så kan vi heller jobbe litt i lag hvis det skal være noe senere. Det er mye bedre det å være venner enn fiender, liksom. Det er ikke produktivt å være etter hverandre, altså. Det tar og spiser tiden av dagen min som jeg egentlig har lyst til å bruke på andre ting, liksom. Right, that ain't good. Ass, da har jeg en mindre ting å tenke på, i hvert fall. Right, vi chattes. Ja, vi chattes, ass. Hvordan er det tilbake på radioen, da?